Ja, vi skulle vende oss til Herren i bøn. Heilige god og fære, vi sier deg takk for at vi kunne være her for Asjantøyne. Vi takker deg for underfullt åretøyt som du har givet oss, som vi har akkurat morgenmål. Vi takker deg for at du ikke er så stedlig at tale til oss og gjøre noe åretøyt vi andre tøyne. Og det ber vi om at du må gjøre hese løtene vi der sammen. Vi takker deg for året om krossen, året om Herren Jesus Kristus, om han som kom her lærer at dødja finna fallna og fortapta mannat. For jeg kvart han tror han skal ikke fortapas, men jeg har et liv. Takk derfor så sikna og visse og vogn som vi deier. Vi som har sett akkurat alle til han. Bed om at hun må være vi og nå vi skulle lute året ut sammen, tala til okkon, til kvann einstegan, til bed vi om vi året tøynon og andre tøynon. Og i Jesu navnet. Amen. Ja, det er godt å være her middeldikken og kveld. Og hese på bibeltøymene skulle vi heve om Filippe-brevet. Og Filippe-brevet, det som det sender skriva, det brev Paulus har til samkommende i Filippi, det vil si Paulus, apostelen Paulus i brevskrivaren, og samkommene i Filippi, den evangeliske samkommene som er i Filippi mottakeren. Vi kommer heve 2 bibeltøymer sammen, og den fyrre tøymen har vært mer iveskipet, mer om brevet, om brevskrivernes sinter, om bojen, og om omstøvene rundt om brevskrivingene, om det Paulus kom til Filippi av første tøy, og vi kommer eisen gjøre denne sondebøyning av brevene. Bojen i Filippi, han var grunnt av en konge som heter, eller som Filip Annar, og det var i år 336 4 Kristus. Og en konkeren Filip Annar, han var konker av en land som heter Makedonia. Og Makedonia, det ble satt i en romersker landsluter, og han la ut i norrare parten av nuvarande Grikkalandet, jeg sinter inn i Bulgaria, og kanskje sinter av Albania eisne, til å øke 50 heter landet om. Og en konkeren Filip Annar, som grunnleie Filippi, han var pape Alexander den Stora, som leie Atlantan taverande kjente heimen under seg. Og det er avverst å lese i Daniel kapitel 8. Her profeterer Daniel om Alexander den Stora. Og han vil nevnte først, han ser han i en sjøen først som en bok som kom strukande vestan etter i hjørna. Og settene så vil han nevnte som Grikkalandskonker. Og som bor i Filippi, han la i til norrare parten av nuvarande Grikkalandet, og i til norrare vujtjen av Egea-havnen, til å si at det er havøkje som ligger i middelen Torskaland og Grikkaland. Her la Filippi, fått alle bojer, nægge inn i landet. Og i Arnon 138 4 Kristus, da ble han tidsen av romverjon, da ble han til romerskan boi. Og i Arnon 42 4 Kristus, da får han bare deg fram her, og i middelen 2 romerska parster, det var faktisk borgerkrutsk får fram her, og det var i middelen 2 parster, her i andre parsteren, her var det 2 kjente romverjer, som heter Antonius og Octavian, og tar vunnet av hinoparsten, og her var det 8 menn, Brutus og Cassius. Og Octavian, han ble settende av romerske keiser. Og i samband med hentet her borgerskjutje, så var det nekker Hermann som bosettes i som bor i Filippi. Og her som bor i Filippi, han fikk noen helt særlig rettender. Han oppnådde en særlig status. Med landet kan man nevne at borgerne her, og utbyggerne, tar blir romversker statsborgere, eller romverske borgere, og vær man til, så vær man virkelig nækka. Det var ikke hver som helst lota av romverske borgere. Vi leser i apostelsøvene, her går fram, at til av romverske borgere, enten kunne man bli føtter til det, eller kunne man kjøpe det for noen penger.
Men hesa støvna fikk så hesen bojeren her, og han fikk et nok så vuffemt kjølstøyre, og fikk faktisk en nok så framtrakkende status i romerska rujtjen. Alluka av jønne føter vi nekvar æra bojer som var jo i Italien, tog at hesen her la i Makedonia, som tar var en romersker landsloter. Og det har vi nevnt i Apostlasøvne 16:21, og Apostlasøvne 16, det den kapitlet som nevner at Paulus kom til Filippi av første tog. Og det har gått fram at her omtaler av seg selv som romerske menn. Og det tror vi til som søvann lærer dere, at det var romerske borgere. Og så var det noen ting at se som der det hadde skattefralse, og det hadde jeg særlig status som bojeren, og i byggvaren som bor her, og det var rettelig ærner av oss nere, at det var romerske statsborgere. Det tar hvermann altså nækka. Ja. Så kommer vi fram til år 1 etter Kristus, og ta det Paulus, han altså en ære missionsfer. Og til å lese om i kapittel 16, og jeg halte at vi skulle færre at lese nok som jeg vil i kapittelen. Og i Apostlasøvne 16. Paulus han gjør det trutjar missionsferer som vi leser om, og så en affær til Rom, da han var født her som fengt. Men her han altså en ære missionsfer, og vi kunne lese, jeg hadde vi skulle lese fra vers 6 og ut etter. Teir, at jeg vil si at Paulus og hans samverska menn, og her mittelen med Timotheus og Silas. Tar for nu utjøk noen Frykja og hitt galatiska landet, tog tar våri av heila i antan noen forreier at hela åri og i Asia. Tar våri komner at Moisia, rundt tar halda fram til Betynia, men ante Jesus lautet ham til ikkje. Tar løy på ta Moisia og kom til Troas, og om nattena visste sjånse for Paulus. Makedonsker med stod her, be han og sier, kom i til Makedonia og hjelp okken. Ta henne se hessa sjån, rønte vi det samme å slippe i til Makedonia. Tog vi ut i suttja at god hei kattel okken a kunnskjere dem evangeliet. Vi får så vi skipet ur Troas og hilde beint til Samotrake, og det etter til Neapolis. Hene til Filippi, som første bojeren og tog i parten av Makedonia, nøybygd. Her og i boinen stekka vi en tog. Og at året nøybygd, nå gjør det som at det en bojer som akkurat bygder, men det ikke tøtninger som ligger ut i. Det som det mest til at det en romersk koloni. Og vi tog støvi og tog termoserrettenten som bojeren heier. Sappastegen får vi ut om bojpostre fram vi igjen i år til et sted. Her til platt jeg kommer sammen til bøen. Her settes vi og taler vi kvinner. Vi kommer sammen. Kvinna og i Adlytia, og som dorska i god, lusta i etter. Hon var ur boinon Tyatira, og han lai vid porspere. Hennar hjärsta let Herren opp, så hon gav tog gator som Paulus tala i. Ta hon og hos hennar var døpt, be hon okkon og seie, halda dit med Herren og trykva, så kom vi inn i hus mot og veri her. Og hon nøyde okkon. Og så halte jeg vidt færa nyer til. Ja, vi kan godt lese hvor bare, for ser man ikke. Nå hendte det ene før vi var ute til bønarsteget, at vi møtte jente i Heis Badams Anta, og som vann Herren så innom ekve inntøke via spåa. Hun gikk av Paulus og okkon og røpte og sier, «Heser menn tjener hins taksa gods, og tar kunnskjer at hikk om frelsevegen. Hetta gjør de hun en ekva det Ta hermeis Paulus om det, og han venter seg og sier vi andan, og i navnet Jesu Krist sier vi til, at du skal fære ut ur henne, og han får ut
og som stund. Men ta i herrar hennar så at andre vån vær til Taimon langer om inntøket, tog tar Paulus og Silas og får dreende vidt Taimon av torget for iverveldene. Taitar hadde lagt her fram for domarna søtte der. Heser menn volda miklan ofri i steg okkara. Tar jøtar. Og tar læra sier, og så sier han til her som er inne i Johanne, som okkon romverskon mannen kvørste løyvest at hekka vi etla fyltja. Og som sier Johanne hetta var, og som Søvannes sier, hetta var nekka som tar var øylig ærner av. Tar så øylig nekvis nere, at tar var romverske menn, tar var romverske borgarar. Og så var vers 22, eisne falskje restes mot Taimon. Domarne låt ta klæene skre av Taimon, og søtte at her skulle være hoflangter. Taitar nu hørte givet Taimon nekslø, sette tar vi fenghus, og søtte vi fengavaktaren at han skulle ansa vel etter Taimon. Da han finnes hetta på, sette han tar i et innare fengarrommet og sette fødet herra fastar i stortjen. Men om midnatt bo Paulus og Silas, og sunge gode lovsanger, og fengane rustet etter Taimon. Ta kom knappt bli store gjerskjolte, så grunnvattler fengehusens ristest, og vi tar sammen sprung og atler dyr opp. Og lansjenar løstes av ødlån. Fengavaktaren stakta opp i svøvne, og da han sa dyr fengehusens åpnar, drog han svørsut, og atler at drepa seg sjølvan, vid han helt fengane fra flyttar. Ta røpte Paulus harst og sier, «Gjer der ikke mein. Vi er alle her.» Han ber nå lete seg for ljós. Han leip inn og fatt skjelvande ny for Paulus og Silas. Så leit han der ut og sier, «Herrar, hva skal jeg gjøre for jeg kan være frelster?» Tar sværa av trygg og Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster, tu og hustøyt. Tar tala av noe år Herrens til hansara og til alt som hus i hansara våre. Så tok han der tilsyn i samme tøym og nottene og vaska i svart herra. Og han sjálfur og alle hans herre våre vid det samme døpt. Han får nu nyan hus søtt vid Taimon og sette der til bors, og han var glæver om at han vid øtlån hus og søgnen var kommet til trygg var god. Taino var våre dævor, sendte domarna tænare søgner vid båen, gjev hæsar menn leisar. Fengavaktaren sier til Paulus hetta. Domarna har sendt på at de skulle være givne leiser, færre tog nu ut, og færre steg i frie. Men Paulus sier vittar, «Tar hava let i okkon hoflandja, for i egen aldra, og ta avdømtar, okkon som tog romverske borgarar, så har tar sett okkon fenghuset. Og nu reka tar okkon løgnlige borster. Ikke så, kom tar sjálfur og lei okkon ut.» Tænarne bor og domaren hese på. Ta vårt ratter, tar det finke å høyre at ha var romverske borgare. Og tar kom vi gåen år rundt til tarra, leide der ut, og bau tar færa hien ur byen. Så får der ut i fengehusen og får de innkjall ut i. Tar der hadde hitt brøderne og ammentar, får tar av sted. Her så jeg vet hvordan det var i evangeliet kom til Filippi, og dette er faktisk første bojer i Europa her i årgods var kunnkjørt, her evangeliet kom til. Og vi så at først var det Lydia, som vil hus i henne kom til trygg av Herren Jesus. Og hun stendte nevnt som en kvinne som dorska i god, til å si en troskiftinger eller proselytter som det ble nevnt. Og det var alt døpt. Og vi leser om fengavaktaren og alt hans hus som eisen kom til trygg, og de var eisen døpt. Så la spyrja jeg da. Og her kom en samkomma at være. Og hun nevner her i samband vi tar i fengavaktaren, han leier Paulus og Silas fram, og han spyr der, hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelster? Til klart til mævren, han var sinta nei, til etter han just bort, ikke kjennet. Og han var i dyrast nei, bei så han var salar nei, og han var eisen i øtta for å være drypen, til han sov i vakt, og til han var deir revsing for det. Og så sværa Paulus og Silas sånn etter, trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster, tu og hustøyt. Og nå må det ikke misskilje her, det er ikke så å skilje at han var nok for fengavaktaren, ensamadler at trygg var Jesus,
så blev han og henne i husen automatiskt frelst. Det er ikke han tøtninger ligger ut i, men lyftet var bare til han personlige og kun einstegan i hans huset, at om fengavaktaren troe, så var han frelster, og for kvant han i huset fengavaktaren som troe, var lyftet at vi kom skulle eisen være frelster. Det heit her vært at resten av husen skulle bli frelst, så å si per automatikk, så heit det vært et annet evangelie som ikke er trav i resten av Nødja Testament. Men vi så ikke eisen her og i helden her, at og i vers 34, at han var glad for at han ved øtlån huset søgnen var kommet til trygg var god, og således for det fram. Bei fengavaktaren sjølver, og hver einstaker og i hans huset kom til trygg av Herren Jesus. Og alt var døpt. Og således begynte det, og her kom en samkomma og bestanda. Og jeg har nevnt eisen i samband med det som ble sagt her, at Paulus og Silas, det ganger fram her at her var romverske borgere, det var tekner, det var hovlångter og sette faster. Og dette var revseverst, og tar vi rent romverske røysene. Hvis du tok en romverske statsborgere, eller en romersk borgere, og sette han i fangsel, utan rättegångt, utan näka. Och särskilt hvis han bara blev hovlångter, utan vojare. Detta var revsevärst, och det kommer eisen fram här att domarna tar våra ratter, där fick jag vita till. Ja. Her sier her følelsene, hvis vi leser i og det blir på 17 Korintbrev, kapittel 8, og vers 1 og 2. Her kom så sagt en samkomma oppe standa, og her i Rombrevet 8, her skriver Paulus om det tryggvande i Makedonia, og her mener han vi, med annet vi til i Filippi. Det er så at i Filippi, de hjelte Paulus opp til 4 ferner, leser vi fortjellige. Og han sier her i 17 Korintbrev kapittel 8 og vers 1, vi kunne kjøre tekken brøver til nøye gods som given i samkommen i Makedonia, at hovast hei var i harsht rønt og trångt, hever tog iverseimande glede tarra, være så i iverflow, mitt og i djupa fatakt om tarra, at hei gode, ryklige og gavmilt. Tog etter føremon og gavet hei, til vittnige jeg utom føremon av eknon eintingon. Så her tryggvante som har vært i Filippi, og vi har vært i økene her, det har ikke vært vel 4 fortjellige, men tog, så gavet hei gavmilt, og stod av Paulus, 4:18. Og jeg har lest 2 underskrifter i sambandet her, og det i Filippi-brevnen, kapittel 15, vers 16. Vi kommer å vente atter litt her seitene. Men hun har lykket nevne det nå, at og i Filippi-brevnen 4, og vers 15 og 16. Og her skriver Paulus til Filippi-brev. Til Filippi-brev var for en parst eisene et takkarskriv for en gave som han finner. Man skriver her i vers 15, til videre jo eisene sjølver, Filippi-menn, at i første tog evangeliums tar i forra sted ur Makedonia, hei ikke samkomma rokning vi med omgivet og måtidje, utan best hit. Tog eisene i Thessalonika sendt ut hit, mer, begge ena fer og tverferner til som tørvei. Så men han var her så stod av den tverferner, og i 17 Korintbrev, kapittel 11 og vers 9, her leser vi at de brøvene som kom i Makedonia hjelte mer og tog som fattigst. Og i øtlån har vi hilte og skal halta meg fra å være tikkon til byrre, skriver han til Korintmenn. Men det skal gå fram her til at omframt hesa peningagavene som han har finnet i samband med Filippi-brev, så går det fram at Filippi-menn har hjulpet noen tverfinner med han var i Thessalonika og einafinner.
medan var i Korint. Så at Paulus, han var digitaliga stolar av timon, som var i Filippi, av samkommen her, og her alei, og hei et godt samfella og godt samband med hei. Og de stolar honom, digitaliga bei så og så. Eisne fortjellige. Nå, da Paulus i Apostelsson 16 kom til Filippi og kunne gjøre evangeliet, hette veri år 1 etter Krist, her alei. 20 år settene, plus minus 1 år, men man kan si at første trusjonen år 1. Da sitter Paulus i fengehuset, eller i kurser i værhalde i Rom, og han skriver noe brøv. Og mitt annet så skriver han brevet til samkommene i Filippi. Og vi leser at Paulus, han satt i værhalde i Rom, og det går fram av Apostelsønene kapittel 28. Og fra vers 30, Apostelsønene 28, vers 30. Og hette at han at Paulus han ble tidsen i Jerusalem, og han ble sett faster her, og sier at det en av 2 faster, og han skjedde malsutt for keiseren, og så får han disse feriene, disse her vandra feriene til Varsomia-havet, her han mitt land opplevde at Aloja skipbrott, tar stranda av Malta, og så får han videre til Italien. Og her i Italien, her kommer han å sitte i 2 år i husarværhalde, her stender i Apostelsønene kapittel 8, og vers 30. Fullt 2 år var han nå i leie herberg i Søynon. Øtlund, og til hans har kom og tok han imot det. Og han prætika i rujtje Guds, og lærte om Herren Jesus vi Øtlund dyrve av hindraver. Så vi sier at han bor i en leie herberg, og det stendte som leie herberg i Søynon. Så aller helst han fortsatt utreisler av hesten her, og samkommende Filippi hjelpte jo noen. Men samståndet så hever dette vært et lotfastlig frukt fangsel, hvis jeg skal si det på den måten. Men til at han fralse i at tenke mot i ødelen som kommer av Vidjan, og han fralse til å kunnskjøre evangeliet, og å lære om Herren Jesus. Det det som går fram. Men som sagt, han skriver dette brev her, og heter et takkarskriv for en gave med til annet. Nå, brevet, det som sagt skrivet av Paulus. Han brevskrivaren. Det går fram av første verset. Han brevskrivaren til Rønns Nivium til. Og her stendte ikke bare Paulus navn, men her stendte eisene. Her stendte så sånn her. Paulus og Timotheus, tjener Kristi Jesu til ødlinje heilove, som i Kristi Jesus og i Kristi Jesus som i Filippi vi omkjønner mannen og samkommet tjeneren. Men at nå til så skriver Paulus bare i første person, så til han som vi får seg skrive brevet, og til fra honom. Det går greit fram. Men han vært her til honom, og da han skriver det brevet. Og grunnen til han skriver dette brevet, som sagt, til mitt annet, det heter takkarskriv. Paulus, han fikk fortsatt hjelp fra hisse samkomne. Og hvis vi hittar i 4. kapittel, atter som var Johanne, og Filippi brev 4. Og her sier han i vers 12, og Filippi brev 4 og vers 12, «Tev mer stor glede i Herren, det vil være mer stor glede i Herren, at nå endelig atter stendte så vel til tjatikken, at tid har finnes hoks om hjelp til min. Ikke tog tid hoksa vi om det og av vår, vi, men tikk om bærs til. Alt det som så i Janne og i 17. Korintbrev er at det var imisk hvordan det stod til tjatikken, det stod ikke alt så vel til fortjellige tjatikken. Det hadde ikke nek, så å si, rota vi, men så stod det av det Paulus fortjellige, og i tamon bær til. Og eisen i matar, det stender i vers 14, at tid gjør det vel, og at takka lot, og i trångt møyne. Så begge en ved og annan, så hadde de samfella, og vi Paulus og stola vi honom, oppi imiska matar.
Ja, annars Filippebrevet, tar man läser Filippebrevet, så det en usynlig helt til en edjan og til en stimpran til samkommende Filippi. Og til en ivestreimande glede og trøste som gonger fram og gjør dette brevet, og en trøst og en okkan til de som tar imot til samkommende Filippi. Og særlig et år som glede, det gonger øyelige ofte atter og gjør brevet. Og vi tar også om år som glede, gledest og gledest, av å være gledvor. Det er nevnt opp til 16 fyrner i kurser. Så heter det som jeg kjenner dette brevet. Glede og trøste og bjerskikne. Og at han røyner at sitte mot i de som tar imot i som brevene. Og man kan undras då att Oralio är så i som brevene, tog at vi skulle minnas til. Han sier at du er halte, han er vær avmarskaver, han fer ikke langt som han kunne huske seg. Men tog, så mister han ikke mot her, men han er bjerskikter, og han røyner seg mot i de som tar mot brevene. Og i samkommen i Filippi, det ser ikke ut som her var nekve trobeleikere, selv om det samkommen var ikke fullt kommen. De hadde vissa trobeleikere, en så alle samkommer her, men det ser ikke ut til at det var av det øyne nekva som var her. Med landa leser vi at i kapitel 3 og i vers 2 og 3 her kommer vi en avværing mot jødeskon falslæreren, så som rundt jeg snøytja jødiske læreren og blandet det vi evangeliet. Og så nevner han 2 kvinner i Filipperen i 4. kapitlet og vers 2 og 3. Her han ønsker at her skulle være samtar. Han heiter at det må semjast. Så det det som vi leser om sånne trobeleikon som han vimester. Annars så kunne vi byta brevet sunter, og det kan man gjøre på negar imiska mater, enn så vi negar bøker i skriftene. Men man kan byta det sunter i middel anna og i en tøtje parster. Og første parster til i første kapitlet fra vers 1-11. Her leser vi om halsaner og tøtjer. Og i første kapitlet fra vers 12-26. Her leser vi om omstøver Paulusar og i kunnkjøringene av evangelien om Herren Jesus. Og det var fra vers 12-26. Og så gjerne kommer i de 3 parten, her kommer 4 avmenninger med landa. Og det fra i første kapitlet fra vers 22-30, og til avmenning om å standa faster, i motstøve og i ætsøkn. Avmenning om å standa faster, i motstøve og i ætsøkn. Og i kapittel 2, fra første verset og til 4. vers, her er avmenning om å være sammenter i eimjugleika. Avmenning om å være sammenter i eimjugleika. Og i kapittel 3 framvis, og fra vers 5-11, her leser vi en avmenning om at minnast 4 døme Kristus er. At minnast 4 døme Kristus er. Og til sist fra vers 12-19, eisen i kapittel 2, og i kapittel 2 fra vers 12-19, avmenning om å være ljøs og gjennom myskon heime. Og så kommer vi til den 4. parsten, og til i kapittel 2, og fra vers 19-30. Og her kommer Paulus vi vimmelen til sine samverska menn, Timotheus og Epaphroditus. Timotheus, det var han som vi da lyser nek om, man leser om han i Apostlasøvne, og det var han som han møtte og heser her missionsførsøyne, og han kom til Filippi, og Epaphroditus, det var han som kom i her søste peningagavene, og han sendte brevet til Filippi atter visen mannen Epaphroditus.
Og han gjør det som barn av vimmel til kapittel, i 4. parste, og til fra vers, eller i kapittel 2, og fra vers 9 til 30. Og 5. parster, til i kapittel 3, fra vers 1 til 3, til avværing mot falske læreren. Avværing mot falske læreren. Og i 7. parste, og til i 3. kapitlet fra vers 4 til 14, og hadde nægget vi hvordan Paulus råkna i sine jødiske forstøy og rettvise etter Moselovene som tep for Kristus skuld. Altså han sa jødiske forstøy, og han sa rettvise, han sa holdelig rettvise etter Moselovene, kan man si, hvordan han råkna i det som tep for Kristus skuld. Og kjente pastor til eisen i kapittel 3 og fra vers 15 til 21. Kapittel 3 og vers 15 til 21. Og til en anmenning om jeg genga sommelei etter firmen Paulus her og heve okkar himmelska borgerskap for eie. Og i kapittel 8, i parst i 8, og til i kapittel 4 og vers 1 til nødje, altså i kapittel 4, vers 1 til nødje. Her anmenningar om samanhald, semje, hjelpseme, glede, og tålseme, og bøn vi alite og herran, og annars et antall litt liv. At det var nok sånn, men man kan si at det anmenningar i breiaste merskinga. Om samanhald, om semje, det var 2 kvinner som fikk en avvinning om å semjast, om annars å standa saman, om å gledast, om tålseme, og bøn, vi allit jo herran, og annars en avvinning om et andre litt liv. Og i kapittel, og i parste nødje, og nå vi altså i 4. kapitlet, fra vers 20 til 20, og her uttrykker Paulus takksame for det fortsalige hjelp han finner. Takksame for fortsalige hjelp fra vers 20 til 20. Og så vers 21 til 23 til enden av brevene vi helser noen. Ja, dette var så en mat jeg bøyde det sånt, og til sånn at det er mat jeg gjør det på. Paulus, da han skriver, så det sindre imisk hvordan han innleier seg i imiske brøvene. Ofte han kallar han seg til apostel, apostel vi vilja Guds, kåsen til apostel, og så framvegis. Og det sier han i Rombrevnen, og Korintbrevnen, og Galatia-brevnen, Efesus-brevnen, og Kolossebrevnen, og i Baun Timotheus-brevnen, og i Titus-brevnen. Men ikke i byrjan av Filemon-brevnen, og Thessalonika-brevnen, og i Filemon-brevnen. Men han var en apostel herrens, til ønsken i om det. Og i Lukas 6, og i vers 11, her leser vi ta i Herren Jesus valgte seg apostlar. Han valgte 12 lærersveinar som han kallet apostlar. Ja, det er vers 13. Og i Lukas 6 og vers 13. Og her stender om Herren Jesus, at da så dæveren kom, kattla i han til sin lærersveinar, synar, og utvalgte 12 av taimon, som han eisne kattla i apostlar. Og en apostel, hva det til? Jo, en apostel til en som senter, til en apostel herrens, til en personer som senter, vi særlig og myndeleika til å be rabo herrens hans herre vekna. Det er en apostel. Altså til en personer som senter vi en særlig om boven, eller la meg tenke det om etter, en apostel herrens er en personer som senter vi særlig om myndeleika til å be rabo herrens hans herre vekna. Og herren utvalgte hesser 12,
Men vi vet at Judas Iskariot, han sveik Herren Jesus, og han gjør det enda seg selv. Og i Apostelsøvnen i 1 her leser vi at hinner 11, tar løtt i heter framfor Herren, hvor skulle teka sted hans herre, og vänlig fall av Mattias, så det var 12. Og her er det kom så Paulus, som så den 13. Og det var mengan just all på personen Paulus. Hva for myndelaget hever hans skriving? Hvordan det våre vi? Kan han råknast for neka? Kan man spyrja? Altså mot hinnom opprunalige apostelen. Og her har vi å lese neka som stender i 17. brev av Petrus. Og her er det apostelen Peter som skriver om Paulus. Og i 17. brev av Petrus og i kapittel 3. Og vi kunne lese, ja, vi kunne godt lese fra vers 14. Ta i tid nå, elska og moine, vant til dette, så legger tykken ena vi å finne slutaleis og avlastande fyr i hånden og i frie. Og så kommer det som jeg husker om. Og råkne lenk må herra okkara for frelso, heter det som elskar i bror okkara Paulus hever skriva tykkon etter visdomnen og i hånden i given. Det gjør han heisne og i ödlom brøven søgnen, tar han i taimon talar om hetta. Og i taimon eit og anna som torførst skilja, og som hinner avlart og avfeste utleggja skaft. Hetta gjør at det eisne vi hinnar skriftenar, så sjálvon til undergeng. Så ikke her at apostelen Peter, han vi kjenner Paulus, han vi kjenner til som han skriver, av jøvn og føte vi hinnar skriftenar, og til å avhåverst av søtja. Så til å ønske nye til at Paulus, han var en apostel, vi til særlig myndelaika som en apostel hever, at bera på herrans, hans herre vekna. Ja, nå kommer vi til punkt enda av hesene 4 bibeltøymannen, og det som jeg har yngst at du viser frem til nækka om Paulus som brevskrivare, og hans herre myndelaika, om bojen, Filippi, og om omstøvnar tja dem tryggvand i Filippi, og hvordan evangeliet kom til bojen, og eisne at jeg gjør en sondebøyting av brevnen, som hun kan gjørast, og til sånn det eisne måter jeg gjør det på. Og i det setten av bøyptøymannen så atlan affære inn i kjolt brevet at hosa om kjolt brevet og om sannleikar som stande her. Hetta kanskje mer iverskipa, mer rundan om brevet og omstøvnar rundan om det. Så vi tar en stek.